Vi har i tidligere episode av Kodesnytt sett på og Nå skal vi se på en spesiell type høyereordensfunksjoner som, altså som kalles dekorasjoner. Som dekorasjon er, som du kanskje kunne ha forestilt deg, en funksjon som tar inn funksjoner og dekorerer med det endra potensielt outputen av den, den eksisterende funksjonen som du sender inn. Det er ikke alle situasjoner der du vil endre outputen på det. Eh, kanskje du ønsker bare å se på det som blir sendt inn. Eh, sånne dekorasjoner som, som eh, ikke endrer outputen, kanskje altså ofte taps, eh, mens andre vil endre eh, outputen på det. I dag i denne her, skal vi se på tre forskjellige dekorasjoner. Tre ganske kjente dekorasjoner på en måte. Det er å logge ut innholdet til det som blir og time det, altså brukt til Vi skal også se på hvordan du kan sikre funksjonene dine mot å ta imot null. altså gjøre null safe. Og du kan også se på validering av input-parametere. De siste to funksjonene sier en sånn sak, bare litt forskjellige måter å løse det på. Vi starter som sagt med å se på hvordan vi kan lage en tapp, altså en, en dekorasjon som ikke endrer oppførselen til funksjonaliteten i utgangspunktet. Vi bare legg på ekstra informasjon. I det tilfellet så skal vi finne ut hvor lang tid tar det å kjøre den funksjonen som, som vi skal kjøre. Eh, av og til så eh, har vi funksjoner der vi skal gjøre mye arbeid. Vi har lyst å optimalisere hvor eh, lang tid ting tar her, og så redusere den tida. Og da nytter og det å finne ut hvor lang tid sånne ting bruker. Og da kan vi bruke dekorasjoner. Som er et klassisk eksempel på, på altså debugging. Det blir ofte referert til som aspect-oriented programming, der du utvider funksjonaliteten til en ting. Og Et klassisk eksempel på AOP er da logging av det som skjer. Så Her har vi laga uh, do a lot of work, som tar lang tid. For en, uh, i det tilfellet bare summerer opp en del tall, så ser vi at hvis vi prøver å kjøre det, så uh, har vi ikke peiling på hvor lang tid det tar, men vi merker at det tar litt tid. Så for å, å logge ut hvor lang tid det her tar for hver gang, så kan vi lage en dekorasjon og lage en ny funksjon som er en dekorert versjon av den originale funksjonen vi har. Altså vi endrer ikke oppførselen på den originale funksjonen, men vi lager en ny funksjon som har en spesialisert utgave av den forrige funksjonen, som vi her da kaller um, Timed A Lot of Work. Så når vi nå da, um, skulle ha kjørt den, så vil vi ønske å få ut hva lang lang tid tid tok det det å å kjøre en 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 funksjon funksjon som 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 er er her. Så så vi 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 bare bare rydder plass til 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 den. Vi har do work. den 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 har work, ikke viktig hva som skjer, men vi ønsker å lage time-dekorasjon tar tar. tar og printer ut hva lang tid det tar. Så med nesten alle alle dekorasjonsfunksjoner, så bare returnerer vi en ny funksjon den, eh, originale funksjonen, funksjonen, inn eh, en liste til alle som ble sendt til den dekorerte funksjonen, og så inni kroppen av den innerste funksjonen, så kan vi gjøre det arbeidet vi ønsker å gjøre. I dette tilfellet her, så ønsker vi bare å logge ut tida som det tar. Så vi lager en label som vi kan bruke til konsoll-API-er senere. Der printer vi ut navnet til funksjonen. Dette er det samme som vi har sett på, på, um, i episode 1, der funksjonen har et navn. og Så tar vi argumenter og bare logger dem ut hvis det er noen. Konsoll-API-er har en time. Funksjonalitet, Samme som Konsoll så Bare Konsoll Time som starter en timer med en viss label, og så gjør vi arbeidet mellom den og en endtime, Som da tar en ny, samme labelen som det er, sånn at den tar det og ser, matcher opp dem. Så har jeg glemt funksjonskeywordet funksjons her, selvfølgelig. Prøve å kjøre på nytt det er da 'time end' i samme for 'time um, end time'. Så, så en tar da med samme label mellom de to, altså 'time' og 'time end'. og Så ser en hva lang tid går det fra um, den første labelen skjer, til vi avslutter den labelen. Vi kan også se at den dekorasjonen vår funker med argumenter, med å sende inn en argument til 'duel of work'. Den har default verdi på to opphøgd i 25. Så kan vi sende inn en ny en, og den tar da to opphøgd i i så ser vi at det burde ta mye lengre tid. Og det tok da 15 000 millisekund, eller 15 sekunder, å kjøre. Så da har vi sett på hva vi kan bruke taps til å hente ut litt informasjon fra hva slags funksjon blir brukt, så legger vi på ekstra debug-funksjonalitet for å finne ut hva lang tid ting tar, sånn at vi kan optimalisere det. Når vi først er inne på dekorasjoner, så må vi innom maybe-dekorasjon. Hvis vi skriver en two upper-funksjon, eh, som ser sånn ut, bare tar inn en x og så kjører two upper case på den, og så prøver vi å kjøre det på en tekststreng, så vil det fungere som forventa. Så da får vi ut hello world i store bokstaver. Men hva skjer om vi kjører den samme two upper-funksjonen på undefined som input? Void 0 her betyr bare undefined. Eh, når vi da kjører det, hva slags output forventer jeg å få her? Og vi ser at jo, den krasja, for det at X som blir sendt inn, er undefined, og undefined har ingen funksjon to uppercase. Så det blir en type-error av det hele. Det vi kan gjøre, er at vi kan lage en maybe-dekorasjon som sikrer mot sånne tilfeller som så det her. For eksempel her så har vi maybe og returnerer en ny funksjon, eller ny dekorert funksjon. maybe-funksjon. På samme måte som tidligere så tar vi inn args, altså en liste med alle argumenter som blir sendt til en dekorert funksjon, men så sjekker vi for hver eneste argument, eller hvert eneste alle element. I argumentlista kan vi sjekke om er det elementet er Og Hvis det er null, så tar vi bare og returnerer det argumentet i seg sjøl. Her bruker vi da lik er eh, lik like null i stedet for trippel er lik, altså strict er lik. Eh, det er at vi får dekt alt som er NULL eller undefined, men ikke ting som eh, f.eks. tomme strenger eller tallet null. I til arg, sånn at det blir mer tydelig hva som skjer. Hvis ingen av argumentene er null eller undefined, så bare kaller vi funksjonen som forventa. Vi endrer ikke på outputen med mindre ting er null. Så vi da, Hvis vi da kjører eh, samme koden som over, bare at nå så har vi gjort den safe med å ta og dekorere den med en maybe-dekorator. Så two-upper bare med maybe-dekorert. Og Så kjører vi den i stedet og Da kommenterer jeg den koden som, som ødelegger, ødelegger outputen over. Kjører jeg den, så vil det bare gi undefined til resultat. Så det å operere på nullverdier, eller undefined verdier, er en ganske, sånn, som vi har sett, destruktiv greie. For plutselig så bare krasjer hele systemet. altså Alt nedadferdig, alt annet Javascript som kjører eh, i koden din, er, vil ikke da funke. Stopper eksekveringa av all Javascript. Så ofte så ønsker du å minimere mengden null du kan ha, sånn at du ønsker å pakke vekk null, sånn at du sikrer at Ok, jeg vet at vi bestandig her skal operere på ting som ikke er null, det kan aldri være undefined. Så i stedet for å da bruke ting som maybe, som bare eh, deferer problemet til neste konsument, så kan det hende at du ønsker å sette inn en sikring på at det aldri kan være null som du sender inn her. For eh, i tillegg til at det kan krasje sånn som vi så med two uppercase, så kan denne ting bare bli eh, tilgitt, at du får en rar resultat ut. Um, som hvis vi da lager en, may, nei, en, multiply, en multiply funksjon her, som A eh, ganger B Og, og kjøre den på tre og fem, så vil det funke. Men hvis du kjører den på tre og undefined, så vil det ikke krasje nødvendigvis, men det vil bli nan. Så det er en feil som blir bare eh, plutselig sendt videre til andre funksjoner, så vet du ikke nødvendigvis hvor den kommer fra. Sånn at Vi kan nå, i stedet for maybe, det vi å det problemet til neste konsument, så lager vi en veldig input-dekorator som vil være mindre tilgivelig på den typen input-parameter. Så Vi starta på samme måte som vi har gjort på foregående eksempel, der vi tar en funksjon og så returnerer vi automatisk en funksjon ut fra det, som tar inn argumenter. Lengden på argumenter innen den innerste funksjonen er samme som ariteen til den ytterste funksjonen. Det har vi sett på i tidligere episode. I første episode av Kodesnutt, hvis du ikke fikk med den, så gå tilbake og se den, for å se hva slags function length funker. Om det er forskjell i argumentlengden på den innerste og den ytterste, så vil vi kaste den feilmelding og si at OK, det er ikke samme lengden, så vi får inn noe som vi ikke forventa at vi skulle få inn. Og Så går vi gjennom alle argumentene som vi får inn. Sjekker om noen tar med null, samme måte som vi sjekka i, i maybe-dekorasjonen vår. Sånn at det her er igjen dobbel eller lik null, og ikke trippel eller lik null med hensikt. For vi ønsker å sjekke både null og undefined. Og Så sender vi en melding, bare none of the parameters can be null or undefined. Eller kanskje at all parameters must be set, slipper å være så verbose i her. Hvis alt er OK, så bare går vi her, og så returnerer vi den, som er, altså den ytterste funksjonen, FN, med argumenter som blir sendt inn til den innerste funksjonen. Så da blir det en helt sånn vanlig dekorasjon som ikke er endra på det. Så kan vi prøve å ha en validated multiply, som bare er dekorerte versjonen av den allerede eksisterende funksjonen vi har, multiply. Som da lager en ny funksjon, som har litt mer spesialisert oppførsel. altså Som validerer inputen. Kjører samme eksempler som vi kjørte tidligere. Og ser at hvis vi kjører den her, så får vi ikke Nan som vi fikk i forrige eksempel. Men vi krasjer systemet. Og Da er det i hvert fall eksplisitt så at du vet at du ikke skal ha null her. Så hvis det skjer, så har det skjedd noe feil. Men da må vi bare sørge for at vi takler sånne typer feilmeldinger. eller sånne type feil, fordi at Hvis det ikke, så vil det stoppe eksekveringen av oljeavskriften. Så Vi må vite at her skal det ikke eksistere null, og hvis det skjer, så må vi fange opp den feilmeldinga. OK, det var litt intro til hvordan dekorasjoner kan funke. Vi har sett på hvordan vi kan ha taps eller bare dekorasjoner som hooker seg på og ser på hva slags bit som blir sendt inn. Vi har også sett hvordan vi kan bruke det som et valideringstriks eller for å sikre funksjonene våre til å ikke ta imot feil neste episode skal vi se litt mer på kanskje det som er mer vanlige dekorasjoner, uten at folk nødvendigvis tenker over at det er en dekorerende Uten at det er en dekorerende funksjon. Hvis det er noe spørsmål om dagens episode eller ukas episode, eller om det er noen kommentarer eller respons, på noen måte, så er vi tilgjengelig på Twitter på ett kodesnutt.